Det er lørdag, det er livestream day, holdt jeg på å si. Jeg og Petter skal nå forberede oss litt til direktesendinga. Forhåpentligvis så har vi klart å lage den på feeden vår på Instagram, sånn at de som kan se, kan se. Eller så de som vil se, kan se. Hva sa jeg? Hvem vet. Så nå skal jeg sette på vann så jeg får kokt noe flesk, som jeg skal bruke når jeg skal lage sylte. For det er visse ting vi kommer til å gjøre før vi starter livesendinga, bare for at det er det letteste, egentlig. Så jeg må gjøre det. Jeg må åpne kalenderen, selvfølgelig. Fordi at prioriteringer, folkens. Nei da. Så nå skal Mekkel også få mat. Så setter vi i gang snart. Klokka er 10:30. Mamma og Pia kommer sånn 12:15-tida. Så mye å gjøre fram til det. Her har jeg da gjort klart flesket. Det skjærte jeg opp i går kveld. Tok av svoren. Det er bare en bukrist. Ca. 2,6 kilo som jeg har da skjært opp. Mikkel spiller musikk. Så trenger jeg tre laurbærblad. En spiseskje helt pepper. Og hvis ikke jeg husker helt feil, en spiseskje salt. Tjoho. Og det skal da koke sammen, småkoke og trekke i ca. 2 timer. Jeg kjøpte, jeg kan jo, skal vi se. Og så gjør vi det her. Hei hå. Jeg kjøpte meg, neimen, hysj. Jeg prøver å prate. Jeg kjøpte meg sånn ny tripod i går som hadde ring light på. Det synes jeg er fancy. Goodiebox kalender. Hva heter det? Gaven. Virker ganske tung, egentlig. Oi, hva er det her for noe? Emit Cosmetics. Emit Lacquer. Fast drying, long lasting. Patent formula. Professional brush. Jeg tror det er neglelakk, men hallo. Sparkle, sparkle. Den var utrolig fin. Nå er jeg veldig dårlig til å ta på meg neglelakk. Jeg biter negler, og egentlig så burde jeg bruke neglelakk, for da biter jeg ikke negler. Sånn glittende neglelakk vet jeg ikke om jeg får så veldig bruk for, men kanskje Pia vil ha to. Fordi Pia bruker jo veldig mye neglelakk. Men den var veldig fin da. Hadde jeg hatt litt lengre negler, så hadde jeg syntes den vært veldig fin. Esken tar jeg vare på til etterpå, så Mikkel kan leke litt med den, for den synes han er fin. Så er det kalendergaven fra Pia. Veldig spennende å se hva det her er, da. Det er som mamma sier, at Pia er veldig glad i tegn. Ja, jeg må jo gjøre den grønne. Hvorfor er det grønne? Mikkel, nei Mikkel, se. Petter skal mate Mikkel. Mikkel skal mate Petter. Det er ikke så lett med navn. Ja, det er jo det. Det er det her som er spennende. Altså, Pia har vært veldig sånn på kalenderen i år, så er det sånn veldig sånn, det er flere gaver oppi alle gavene omtrent. Så det har ikke jeg gjort til henne, men ok. Oi, kult. Første var en trepakk med Twix. Twix er god sjokolade. Og så er det sånn Richie's Bakery Made with Love. Dekor av mørk sjokolade. Den var utrolig fin. Og da står det handmade, made with love. Kult. Da må jeg kanskje bake litt snart, da. Det kan gå til henne. At jeg må. Tusen takk, Pia. Og så, sist men ikke minst, rituals-kalenderen. Jeg har funnet luke 11. Den er her oppe. Der. Det var noen fancy greier, da. The Ritual Sakura, det er jo favorittlukten min. Soap bar. Kult. Den kan jeg kanskje ta og legge i dusjen. Det lukter så fantastisk godt. Altså, jeg kan ikke legge den i dusjen, for hvis den blir våt, så forsvinner den uten at jeg bruker den. Men jeg kan bruke den i dusjen, var det jeg mente å si. Så. Her ser dere den jeg kjøpte i går. Jeg har satt den på en litt høyere tripod, fordi at
ja, vi skal jo ha livesending på Instagram i dag, og tenkte litt høyere tripod. Men det er ring light som er skikkelig kult, og den her kan da både tvistes både frem og tilbake, sånn at telefonen kan ligge, og telefonen kan stå. Jeg kjøpte på Clas Ohlson. Genialt. Jeg skal straks gå i dusjen. I dag er dagen som vi skal ha livesending, folkens. Jeg er veldig spent på hvordan dette her kommer til å gå, men jeg er også veldig glad for at Petter hadde lyst til å være med på det her. Det er jo Petters idé. Så mamma kommer og henter meg på vei til Guro, og så skal mamma på en måte ta seg av Mikkel mens vi ordner livesendinga. Så dette kortet blir veldig, veldig spennende. Jeg skal åpne kalenderene mine før jeg drar herfra. Jeg tror jeg skal ta noen nå, og så tar jeg noen jeg har dusjet. Men ja, og så skal jeg få pakket inn noen julegaver til Guro, som jeg fikk i posten i går. Da begynner vi med den kalenderen her, og det ser ut som vi skal ta et lys i dag. Og så må vi finne ut hvor vi skal henge det. Jeg henger det. Her, ja. Så får jeg heller bare flytte på ting etter hvert. Og så åpner vi de her, men jeg må bare flytte på ting først. I dag er det 11. Og den er her oppe. I dag er den gul. Og så må vi da finne 11. På Kindersjokoladekalenderen. Det er noen av de tallene her som jeg føler der. Jeg holder tommelen min rett ved. Da har vi en liten sjokoladebit. Så må vi finne boks 11, denne her. Og 12 er rett ved siden, så da skal vi nederste skuffen. I morgen nå, men den her skal jeg nå åpne når jeg er ferdig i dusjen, tenkte jeg, sammen med Rituals-kalenderen. Guro har bedt meg om å ta med en brødform til dem i dag, for de trenger den til all matlagingen. Og jeg har fått pakket inn de tre siste julegavene til Guro. Nå er jeg ferdig med Guro sine julegaver. Så jeg fikk pakket inn dem. Den her vet jo hva er, for vi har kjøpt likt til hverandre, men så fant vi ut at det skulle være julegave, så vi har pakket det inn. Så jeg har pakket inn den som er Guro sin, og Guro pakket inn den som er min, men vi vet hva det er. Men det her vet jo ikke hva er. Det er litt, den her skulle jeg tenkt litt lenger, så skulle jeg pakket den inn i ASMR-innpakningsvideoen, fordi at den lager litt sånn fin lyd, men det får bare bli en... Det er Guro for å kose seg med lyden når du pakker den opp i stedet. Og så er det da den gaven her. Jeg digger det papiret her. Det er flere som sa, for jeg trodde jeg hadde kjøpt det på Rustad. Det er noen som har foreslått at jeg kanskje har kjøpt det på Europris. Jeg har fortsatt ikke vært og fått sjekka, men det papiret her tror jeg er favoritt julepapiret mitt jeg noen gang har brukt. Ferdig dusjen og tatt på meg en øyemaske av disse som jeg fikk i kalendergave av Guro forrige uke. Denne uka. Hvilken dag er det i dag? Lørdag? Var det denne uka? En annen kalendergave av Guro i hvert fall. De er veldig, veldig deilige og veldig, veldig kjølige når jeg tar dem på. Og det er også fryktelig deilig. Nå skal jeg få spist litt mat, og så skal vi pakke opp resten av kalenderne. Det er... en time til livesendinga, og jeg har klart å få vannblemmer og brannsår allerede. Fordi jeg spruta vann på meg når jeg skulle putte over flask oppe i kjelenista. Så ja, ja. Har ikke begynt enda en gang, og det, allerede så er det skader. Men sånn kan skje. Det er cirka en halvtime til mamma kommer og henter meg. Jeg har fått føna håret. Jeg vurderer om jeg skal ta slettetanga og bare slette det litt, men jeg har ikke helt bestemt meg. Har ikke kledd på meg klær enda, så jeg sitter i morgenkåpa, men jeg ville pakke opp kalenderne. Jeg starter med Rituals-kalenderen, og da må vi finne luke 11. Den er her oppe.
Jeg så vi hadde fått kommentarer, vi har fått meldinger på Instagram og sånn også, om at den Samurai kolleksjonen som vi fikk krem av i går, er for herrer. Men vet du hva? Jeg tror ikke jeg kommer til å bry meg om det, for jeg synes den lukta godt, så jeg tror jeg kommer til å bruke den. Ellers så har jeg jo, noen jeg kan gi den til, men jeg tror jeg kommer til å bruke den selv. Hvis ikke jeg ender opp med å gi den bort. Det får vi se. Skal vi se, hva er dette her for noe? Det er unntatt liksom umulig å få ut, mener jeg. I en eske. Oh, det er fra favoritt lukta til Guro i hvert fall, så hun ble sikkert fornøyd i dag. Skal vi se. Den kommer i en bitteliten eske. Rituals of Sakura Soap Bar Rice Milk og Cherry Blossom. Soap, når er jeg? Jeg kan ikke huske siste gang jeg hadde såpe i en form av en bar. Åh, men det lukter godt. Åh, det, altså, Sakura-lukta er veldig god, altså. Åh, nice. Kan hende jeg tar det og velger å gi den her til Guro, siden det er favorittlukta hennes. Og jeg bruker egentlig ikke såpe i såpestykker, så det kan hende Guro har lyst på den. Så jeg spør henne. Så tar vi boks 11 av Guroboks-kalenderen. Oh! Neglelakk! Fra Meet Cosmetics. Skal vi se om det er Dian. Er det, dere ser jo ikke hva som står der. Er det fargen? Det ser ut som det ikke er nødvendig, det er noen farge, men at det bare er en glitternegelakk som du kan ha over en annen farge, for eksempel, eller du kan jo ha den alene også. Men jeg synes i hvert fall det er... Jeg liker best å ha glitter oppå en annen farge, så kanskje jeg skal bruke den her nå neste gang jeg tar på meg negelakk. Kult. Skulle jeg ønske det var en annen farge, at det var en fargefarge? Ja, fordi at jeg bruker glitter veldig lite, fordi det er noen ganger et mareritt å få av, uten at det liksom ender overalt ellers enn av neglene. Det liksom, du gnir det bare utover fingrene og sånn. Så jeg bruker ikke glitter veldig mye, men jeg skjønner jo også veldig godt hvorfor det er glitter, fordi det... It's the season, for å si det sånn. Nå skal jeg smøre meg inn på hendene med den kremen vi også har fått i Guroboks-kalenderen. Den står på stuebordet mitt nå hele tiden, så jeg bruker den hele dagen, opp til flere ganger. For jeg er så tørr oppå, spesielt høyre handa min, der jeg har det kullutslettet. Og den her er veldig, veldig fin. Men nå skal jeg se om jeg kan få bestemt meg om jeg skal slette håret eller ikke. Og så skal jeg få tatt bilde av det vi fikk i kalenderen. Og så skal jeg gjøre meg ordentlig ferdig til mamma kommer og henter meg. Klokka mi henger skjevt, ser jeg nå. Jeg tok den ned fra veggen her om dagen for at vi skulle ha batteriet til noe. Og jeg vet at det ser ut som jeg holder telefonen skjevt nå, men den henger skjevt. 12-tallet er litt for mye til høyre. Mamma er på vei, og jeg har gjort meg stand. Jeg har på meg en genser fra Hennes & Mauritz og en tights fra Hennes & Mauritz. Og så har jeg gjort noe som jeg ikke pleier å gjøre. Jeg har satt opp håret mitt, men jeg satte bare opp halvparten så noe henger ned. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å gå sånn i hele dag, men vi prøver, folkens. Vi prøver å ta et lite steg ut av komfortzonen, og så tester vi forskjellige ting, tydeligvis. Who knew? Det var ikke helt planen i dag, men det var det ble, i stedet for å slette det litt. Og det er litt deilig å få noe av det vekk, men fortsatt ha noen igjen, så vi får jo se hvordan, pluss at nå ser jeg plutselig hvor langt håret mitt har blitt allerede. Og jeg klippet meg i juli. Var det det vi... Jeg mener at jeg sjekket det her om dagen, at det var juli, og ikke juni. Jeg fant ut at jeg klippet meg, men hvem vet. Men nå er vi snart klare for en hel haug med matlaging. Klokka er straks 12:30, så det er en halvtime til vi skal sette i gang. Dette er veldig, veldig spennende. Salvie. Nå skal vi også ha en kvart teskje med salvie. Ser du en pipe på det? Ikke bruk det. Skal vi presentere hvilken bok dere har fått oppskriften fra? Ja. Petter bruker den store julekokeboken fra Gourmet-forlaget. Den her fikk vi av mamma til jul. Det er blant annet Christer Behrens som har vært med på å skrive, så mamma hadde ordnet. Så vi har til og med fått den signert.
Er det en som er litt sånn utenmodig rundt der, eller? Finner du å bli sulten, mamma? Jeg vet ikke, jeg må ikke si noe godt. Nei, det er sant. Nå, men... Det har jo blitt veldig sånn, skal vi se. Skal vi stille kameraet litt ned igjen, Guro, eller hva synes du? Nå skal jeg bare sjekke hva det er jeg skal gjøre neste, fordi at jeg skjønner ikke greia. Vi hadde livesending i første omgang i en time og et kvarter. Nå er det mest sånn ventetid, pluss at vi skal få oss noe mat vi også. Så nå driver jeg og koker egg, Pia og mamma leker med Mikkel, og ja, vi ligger godt an. Har fortsatt en del ting vi skal lage, og ting som tar litt tid og sånn, men det er veldig moro da. Hei alle sammen! Det er 11. desember, og jeg sitter med jakka på, for jeg blir snart hentet av Guro faktisk. Men da benytter jeg sjansen til å åpne pakke nummer 11. Vi tar og river av teipen, og så skal vi se hva dette her er for noe rart. Det er en liten Define hårspray, og det er det slaget jeg bruker. Reisehårspray. Kjempesmart. Tusen hjertelig takk. Supert. Vi ses i morgen. Ha det bra. Nå tester vi Guro og Petters leverpostei. Den er ikke lun, Petter. Den er varm. Men Gud, jeg gleder meg. Du sa hva god, Petter? Ja, du kom sånne gode lyder. Og gnir seg i hendene. Mikkel spiser sånn og nei, mamma. Altså, Ja, men det må det. Det skal kose seg. Nam, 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 nam. Hva så var det disse lydene? Nam, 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 nam. Det her klarer ikke jeg å se på meg kjøkkenet. Det er som Pia sa, jeg kan se det her. Jeg ser det svarte her, men jeg klarer ikke å se hvordan det skal bli der. Altså, jeg ser det for meg, men... Der kommer det altså stekom. Og så kokeuttaket på den der. Her. Ja. Og så kommer... La oss si stekom. Altså, stekom den er jo det siste som blir... Ja, det kommer der. Her. Og så kommer ventilasjonen her. Ja. Den skal opp på loft og ut. Ja, og så det blir jo, det blir jo ikke mye å gå på. Nei, men det er sant. Samtidig så gjør det jo ikke. Det har du aldri vært heller. Nei, sant. Men det er jo ikke det. Jeg kan kjøkken ikke litt mer greier enn det. Ja. Naboene mine, de har virkelig gått all out for jul. Nå kommer det bil, så jeg tar ned her litt, to sekunder. Det var en taxi. Og så opp for å se på den veggen. Den var utrolig stilig. Og så liker jeg hvor klart det er. Ja, det var jo veldig tydelig. Det var enda tydeligere når du ikke ser det på kamera, holdt jeg på å si. Ja, så den prosjektoren tror jeg står rett foran der nå. Ja. Nei, det var skikkelig kult. Det der likte jeg. Da er en lang dag over. Det var virkelig fort. Vi gjorde livesendingen, det gikk veldig fort, og det gikk veldig greit. Jeg trodde vi skulle kanskje støte på litt flere issues enn det vi faktisk gjorde. Ja, det var veldig moro. Men det var utrolig gøy, så det her er noe vi absolutt kommer til å gjøre igjen. Det er ikke sikkert Petter blir med hver gang, men jeg og Guro har allerede planer om å ha et par livesendinger på den måten når vi skal lage noe mat. Og jeg og Petter, det snakket vi om i livesendingen, var at vi skal ta en sånn livesending en dag som vi har disse meal prep-dagene. For det hadde også vært gøy. Så nå har vi sittet og sett på finalen av Maskorama. Vi bør ikke kanskje avsløre hvem som vant, sånn til for noen ikke har sett den. Nei, jeg gjettet det samme som Nicolai Ram, og Guro gjettet det samme som Jan Thomas. Det er også for å ha det riktig på draget nå. Ja. Men der hadde ikke jeg på en måte egentlig noe, altså, jeg var ikke det at jeg var uenig med deg, men jeg hadde ikke noen måte å si meg enig, for at jeg kjenner ikke så godt til den, og har ikke sett så mye av, Guro har jo tross alt møtt fyren, så... Jeg tok det på ett ord, som han sa i den ene pakken. Ja, Guro bare, det er han, jeg bare, ok, fint. Men nå skal jeg gå inn, og så skal jeg spise litt kveldsmat, for det romler noe voldsomt i magen her. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag. Og så snakkes vi... Nei. Vent. Ja. Nei, forresten. Ok. Ja, nei, da ses vi i morgen. Yes.